jazzorganist, men sykdom satte en stopper for en karriere som profesjonell musiker. Han en fighter og en ekte musikkelsker. Gi en varm applaus til Kjell Tore Nordli, som skal spille en Chick Corea medley. Thank you.
Kjell Tore, du har sagt at det har vært en av dine største drømmer